Hei, hei! Jorunn her, og velkommen til kanalen min. Ja, på min oppgave hvor vi kunne bruke enten rispapir, silkepapir, kollasjpapir, eller uansett da, sånn der type papir, så har jeg jo laget en tag som dere har, ser nå i albumet. Men jeg har også laget et mini-album-slash-kort-greia. Og hvor jeg har bundet de sammen med den her til Dina Wakely, den lærerteipen. Jeg tror det er det den heter. Så, jeg har brukt for å pynte i den her boka, så jeg har brukt Essentials sin, de her kvotene. For jeg synes de er så digg. Også det at du har litt forskjellige typer fonder. Og så har jeg brukt den her til til å ha litt pynt inni. Ikke akkurat det som var jul, men de andre. Så jeg har plukket liksom litt fra hver side. Og det jeg liker så godt med de her, det er at det er litt glitter på de også. Så jeg synes de er kjempesøte. Og så har jeg brukt et ark fra Out of This World, som er den her blokka. Den er jo bare så nydelig. Så, da skal jeg legge vekk det som dere ser hva jeg har brukt. Og så kan vi jo se på dette albumet. Og som dere ser, så er det to tags. Og når jeg skulle limpe på den teipen der, så limte jeg på feil. Så derfor så tok jeg og festet litt metall. Og tenkte, ja, men det var akkurat sånn det skulle være. Så da lette vi som at det var sånn det var. Så, det her har jeg brukt basil som jeg har delt på to. Og så har jeg bare sånn at jeg får trekke den litt ut da, men samtidig så har jeg limt den fast på baksiden, som dere ser her. Så her er jo da begynnelsen, og det her er jo rispapir. This is not the end. Og det synes jeg var egentlig passelig, for jeg har en som skal få det her. Jeg har ikke fineliner enda, for jeg må la det tørke litt rundt, men det skal inn med litt kvitt og litt svart, mest sannsynligvis kvitt. Og her har jeg brukt den ene. Hun har ikke vinger, men jeg har limt på vinger. Mistakes are a proof that you are trying. Don't let anyone clip your wings. Og samme her. Shine like a star. Så jeg har funnet frem litt hjerte og litt stjerner. Og jeg liker jo det at de går opp i antall. Så derfor er det sånn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg liker å følge sånn. Så måtte jeg jo lave noe som hun sitter på. Her også skal jeg fineline litt rundt da. Sånn at det ikke ser ut som hun bare henger i løse lufta. For det er om hun har vinger da. Men jeg liker så godt. Jeg liker så godt de her rispapirene. De var alldeles nydelige å jobbe med. De har jeg limt på et mixmediapapir. Så har du den. When you are too tired, don't quit, just rest. Let's wish for light in the darkest days. Og så har jeg jo brukt av de her da. Brukt litt med glitter og litt ikke. Så, også den siste. We are just figuring it out as we go along. Og her er den som det arket som jeg brukte fra denne boka. Og så har jeg da laget rom for når jeg limte de her sammen. Dere ser jo her at det er åpenhet her. Men jeg har laget lomma. De har jeg ikke gjort ferdig, for det gjør jeg ikke før at jeg skal ta og sende det ut. Da har jeg fått tagger som jeg har klippet til. Dette er Dina Wakely sine tagger. De ble litt for brei, så derfor har jeg klippet de til. Og så har jeg tatt på rispapir på de også. For her også skal det bli litt ord og litt pynt og litt sånn. Så, jeg gleder meg til å se hva dere blir å lage for noe. Så snakkes vi. Kos dere masse. Ha det!